Så er jo det vi ser her noe av det flotteste vi har å by på, ikke bare i Ørsta, men i hele Norge, og det tenker jeg hver gang. Og derfor så såg jeg føre meg at det var på sin plass å ta og sitere bare det siste verset på Nordmannen, og der det står som følger at «Og når liene grønker som hager, når det laver av blomer på strå, når netter er ljose som dager, kan han ingen stad venere sjå.» Jeg tror han tenkte på Hjørundfjorden og Sæbø. Hjertelig velkommen skal dere være. Det er stor glede å få lov å erklære Hjørundfjorddagene 2014 for åpna. Ha det kjekt! Nå gjør vi dagen, så skjer det utrolig mye spennende på scenen. Det er smurtfondet. Vi har heimelaget kjøl, selvfølgelig. Og vi skal også mye fine musikalske innslag, som er absolutt verdt å få med seg. Ja, og så kommer Brixi, som er dotteren til Wolfgang, som da er den flygeren som ligger gravlaget på Gravlaget. Og det blir veldig spennende. Hun har skrevet bok om jakten på faren sin, og hvordan som fann han her fra Sæbø, etter en tid leiting, og det er absolutt verdt å få med seg. Sånn var det. Så er det mye for barn. Masse sand, smurtene, hoppeslott. Hoppeslott, ja, så er vi paintball, det er også for barn. Når jeg selger rekalaks, det er vel for barn. Og pølsebord. Det er masse fine stands, så det er jo bokutsalg, da. Masse billige barnebøker. Boklager, negativt, men jeg sier det. Og så er det masse fin mat og rømmegreit, og is og kake, og alt som går inn her går til inntekt av innslaget. Så det er en dugnad av de sjeldene som skulle ønske å bli med. Så det er også familiegrilling i sentrum etter området her er stengt, så det skjer ting hele døgnet egentlig.